Newtons tredje lov er lova om kraft og motkraft. Den sier at når en gjenstand virker på en annen gjenstand med en kraft F1, så virker den andre gjenstanden tilbake på den første med en like stor og motsatt retta kraft F2. I vektorform så skriver vi det F2 er lik minus, altså vektor F2 er lik minus vektor F1. De er i motsatt retning, men de er like lange. Samme skalarverdi. Da skal vi se to eksempler. Det første eksempelet er med tyngdekrafta på en gjenstand. Vi har en gjenstand. Og så har vi jorda. Jordas midtpunkt. Jorda trekker til seg gjenstanden med en tyngdekraft G1. Tyngdekrafta på gjenstanden, det er trekkrafta fra jorda. Så i Newtons andre lov så legger vi merke til at det er snakk om to gjenstander. Den første gjenstanden her er den klossen vi har tegna, og den andre er jorda. Så kraften fra jorda på klossen er G1, og da sier Newtons tredje lov at krafta fra klossen på jorda er i motsatt retning, altså oppover, og like lang. Og så virker den da, vi tegner den ifra jordas midtpunkt, på samme måte som at vi har tegna tyngdekrafta fra klossens midtpunkt. Så G2 her. Så Newtons tredje lov sier at G1 er lik minus G2. Og det kan virke litt rart at klossen har samme kraft, trekker jorda med samme kraft som jorda trekker klossen. Men hvis vi tenker på at jorda veier mye mer enn klossen, så vil vi forstå at selv om krafta er den samme, så vil effekten av den krafta være atskillig mindre. Så det var det første eksempelet. Det andre eksempelet, det er hvis vi ser på normalkrafta fra et ordnelag på en gjenstand. Så jeg har en gjenstand, jeg bruker klossen, den er praktisk, som ligger på et ordnelag. Da har vi pleid å tegne en normalkraft på kontaktflata mellom gjenstanden og ordnelaget. Den har vi kalt N. Det er altså ikke alle kreftene nå som virker på gjenstanden, men det er den krafta fra ordnelaget på gjenstanden. Så hvis vi tenker motkraft, så må vi tenke kraft ifra gjenstanden på ordnelaget. Så det er en kraft som er, vi kaller den her for N1. Da er det en kraft som er i motsatt retning, og som er like lang. Ja. Vi tegner den ifra kontaktflata og nedover. Den kaller vi for N2. Og Newtons tredje lov sier at N1 er lik minus N2. Eller N2 er lik minus N1. Det blir det samme. Ja. Men når vi har en gjenstand på et ordnelag, så er ikke normalkrafta den eneste krafta som virker på gjenstanden. Så her kan det være litt forvirrende, så det skal vi se litt nøyere på nå. Tegne gjenstanden på nytt. Og nå skal vi tegne, vi sier at det er en gjenstand i ro. Vi skal tegne, vi vet at tyngdekrafta virker på gjenstanden. Så vi har G1 som vi skriver her. Og så vet vi at vi har en normalkraft N1 fra ordnelaget på gjenstanden. Så da har vi tegna alle kreftene som virker på gjenstanden. Og det kan være fristende å si at G1 er motkrafta til N1. For vi har faktisk, hvis gjenstanden står i ro nå, så sier Newtons første lov at summen av kreftene er null. Og summen av kreftene, det er N1 pluss G1.
Det betyr med andre ord at n1 pluss g1 er lik 0. Og det betyr at n1 er lik minus g1. Så det er riktig at n1 er like stor som g1 og i motsatt retning. Så man kunne tenke på det som en motkraft. Men det blir feil, for motkrafta, det er motkrafta til n1, for eksempel. Det er krafta fra klossen på underlaget. Altså n1 er krafta fra underlaget på klossen, så motkrafta n2 må være krafta fra klossen på underlaget. Og det har seg her at den er like stor som g1. Men det trenger ikke være tilfellet alltid. Så man må passe på å alltid huske hvilken gjenstand er det den krafta virker på. N1 virker på klossen. N2 virker på underlaget. G1 virker på klossen. G2 virker på jorda.